kommer tillbaka till min kanal. Idag ska vi spela lite. Game 4. Jag kan säga till bana 1. Det är inte så bra. Bana 1, är det? Vad är det? 2. 4. Den här. Den. Ekse. Okej. Hvis dere lurer på hvor dere får den andre, så skal jeg skylde om andre dere med greier. Jeg tror at ekse skal være veldig vanskelig. Det er godt at de andre også vil være. Oh my. Hva kan skje, hva skje? Nei. Hvis jeg gir det, så spretter jeg. Nei, du kommer opp ned. Jeg vil komme opp ned. Nei. Hva skjer nå? Hva skjer? Fikk jeg ned? What just happened? Legger jeg her, eller? Oi. Ingenting. Harder. Uh-oh. Ah, kaşe. Wow. Og hva skjedde nå? What's going on? Get it?
Noah Jørgen. Ikke snakk Jørgen. Ok. Oi. Nei, jeg skulle bare vise deg ikke. Bare meg. Og du trenger jo gelda, ikke sant? Så kanskje jeg sitter der før. Er det sånn her når du kan få en kiste? Nei, hvorfor skjer det med meg? Ja, jeg slår meg selv i fjeset. Ja, jeg vet dette her.